Grenland er representert. Fra Søgne Sykkelklubb altså har vi Hans Martin Aamodt, Steffen Gandal til start. Her ser vi gjengen er i gang. Det er en voldsom strekk bakerst i feltet. Vi har ryttere som er ute av målområdet allerede. Det er Alexander Aamodt fra Aamodt Bygg som lå helt forrest i gruppen på drøye til Tonhan. Også en av de tilreisende fra Oslo vi akkurat så passere, Stig Rovnes. Spurtpoengene. Ja, vi ser at det er flere ryttere som har fått det tøft i den elitegruppa. Så ser vi at rytterne er på vei mot mållinjen. Per Eskeland fra Gjerstad IL tar hjem seieren.